Mine damer og herrer, velkommen til Abacus Revy 2018. Jeg vil være deres pilot I dag. Hvor vi tid vil være på cirka 4 timer og 20 minutter med en passende påfyllspause ved uant promilles høyde. Jeg vil nå be dere rette deres oppmerksomhet mot vår revyvertinne for en kort sikkerhetsdemonstrasjon. Gjør dere oppmerksomme på at denne revyen kan bli turbulent. Ved en krisesituasjon, eller om noen skulle føle fysisk ubehag ved synet av det som skjer på scenen, finner dere ølsalget til høyre. Legg merke til hvor det nærmeste det kan være rett bak deg. Nødutgangene finner du her, her og her, eller ved å følge de grønne skiltene ut. Til videre informasjon holdes ølen slik, åpnes slik, løftes opp til munnen og konsumeres. Sørg så for at lyden på mobilen deres av, og at den satt I revymodus. På vegne av revysjefen og scenepersonale vil vi ønske dere en fantastisk revy I kveld. Actors, cross dress and report. Ready for takeoff. Maskinlæring kan diagnostisere om du har føflekkreft. Men
Den funker ikke helt på mørkhudet. Nei! Jeg tror du kan stoppe der, for jeg ser at du har et problem. Primærfargen i logoen deres er hvit, og vi her i Safe Space Investment vil ikke fremheve noen farge. Men frykt ikke, for løsningen er såre lett. Vi tar vår logo, smelter snacks, snadder, magi, bacon og andre godsaker. At alle skal med, til og med Giske. Nei, ikke Giske. Ikke Giske? Ikke Giske. Ikke Giske. Det her liker vi, hva synes dere? Det var tett som en satsong og sånn. Så du skal komme her inn i vårt hus, spørre om våre meninger og bare trømme på alt! Vennen, husker dere øve på? Ja. Safe space. Bra. Men dere har jo kanskje noen andre ideer? Ja, ok. Hva med en app som diagnostiserer blokkfotet? Nei, det er fryktelig støtende for folk som ikke har meg. Og det er de som har utrolig flate føtter også. Alright, hva med klinisk hårtapp? Nei, Gunnar Bovim. Ok, tilbakeståndhet. Nei. Nei, dragbollinger. Ja, det skulle ikke være lett, du. Hva med klamydia? Nei, det synes faktisk jeg er fryktelig støttende. Ok, hva med en app som diagnostiserer om du har diabetes? Nei, diabetes er jo som kjent en livsstilssykdom, og vi vil ikke dømme noen for måten de lever livet sitt. Nei, men hva faen skal vi finne på her? Det kommer jo her bare drit på alle ideene vi har, og... Saves. Men, Gud som tida flyr. Vi har et annet møte, så vi må nesten gå. Vi skal nemlig investere et helt nytt Snapchat-filter, som gjør deg blackface. Nei! Kino med meg, nei! Står der i vinduet og bare blotter deg, din jævla hore. Fy faen, det er så sykt på grensa din. God dag, du, min gode mann! Hei, hva er det du har, du? Hva er det du gjør her? Nei, jeg sitter og drikker en kopp kaffe. Du skjønner, kjæresten min bor i blokka der borte. Du, det er litt av en tilfellighet. Det er faktisk min også. Kjønner du? Hva er det med søren deg, ikke selv? Nei, det kan du sannelig si. Hore! Må vi kikke, Petter. Se litt på småfuglene. Det er ikke titting der nå. Skal vi se her. Jaså, ja. Skal vi på brunch med moren din? Jeg glemmer å høre den forklaringen her. Det ser ikke helt sånn ut, nei. Hei, sånn strålende dag, ja. Ja, det er flott vær, altså. Hva er det du gjør i disse drakter? Ja, du skjønner, kjæresten min bor i blokka, og ja, for å være helt ærlig, jeg er nesten overbevist om at du utro mot meg. Nei, fy faen, det er så jævlig greit. Hva er det, altså? Nei, kjæresten min bor faktisk også i den blokka her, og jeg må faktisk si, jeg mistenker det samme. For en tilfellighet. Jævla hore. For du slår lignetåa di i sengekanten hver eneste morgen du står opp. Og så tråkker du på Lego. Så brenner du ned. Vent, gutta. Crazy liten idé. Hvis alle tre har en kjæreste som bor i den blokka der borte, og alle mistenker utenskap, hvor mange er det som bor i den blokka der da? Tre. Men en av de er en 12 år gammel gutt. Ja, og andre er jo en 100 år gammel enke, men hun er jo fette stygg i trynet. Men det betyr at vi har det sammen. Men hvordan? Hvis jeg... Nei, du først. Jeg først. Takk. Du vil min. Vent nå. Vi tre snakker jo samtidig. Dette er jo talent i verdensklasse. La oss legge til side våre uenigheter. La oss ikke dvele over kvinnens frekkheter. Oi, det riper jo. Skulle vi fulgt 12-åringen? What the fuck? Thank you.
få litt mer action, nei. Sol! Jeg tror vi øver litt foran speilet først, ja. Snigamo! Slibamo! Idiot! Oh-la-la, snibobo, alibabo, oh-la-la. Kom igjen, da. Skobla-la, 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 så all over. Oh, vi har besøk. Minau! Slibau! Ja, du får nesten holde deg. Nå skal vi pule. Sol-sol! Hun er jo jævlig digg, ass. Jeg prøver å klem. Åh! Wow! Vits. Slippa! Slippo-bo! Skadjoli! Så jævlig typisk damer, ass. Ja, snakk om samfunnet, da. Slippa vi på dega! Ah, dega! Da er det rett i ordning. Min bobo! Arlo! Dere to drukker
party. So-so! Vær så snygg, mamma. Jeg trenger bare litt ekstra for å komme inn om måneden. Jeg vet og hørte før, men det har vært så sykt mye fester det siste, og jeg trenger bare litt hjelp. Ikke bekymre deg, mamma. Jeg skal lære jenta hvordan hun skal tjene penger. Hva er det du driver med? Hvem tror du at du er? Maximiliano, August, hyggelig. Ja. Profesjonell gründer, certified LinkedIn profile manager, og sist, men ikke minst, multi-channel cryptocurrency expert at your service. Skjønte ingenting av det der. Hva er det du snakker om? Bekymre deg ikke, kjære venn. Du trenger penger, ikke sant? Ja, men... Look no further. Jeg er min venn, Hans Greger. Hei, hei. Er her for å hjelpe deg med å bli rik. Rik? Jeg trenger bare et par 3000. Men hva skal du med 1000 når du kan tjene millioner? Milliarder? Ja, hvordan skal jeg tjene milliarder, da? To ord. Cryptocurrency. Hva er det? Hvorfor snakker du engelsk hele tiden? Vi kaller det for framtidens valuta. Men hva skal jeg med navnet ruta da? Jeg liker norske kroner, jeg. Vanlige penger er så ute. Fremtiden er på blokkjeden. Så la oss presentere vår siste venture, Lambocoin! Lambocoin? Som i drikkeleken? Nei, som i Lamborghini. Vi spytter nye teknologier som... Decentralization. Privacy. Faster than light speeds. Er vi i tillegg vekt av folk som Elon Musk? Og Kristian Skjær. Med våre grindeskills. Penger du putter inn, 100-dobbel seg, in no time. Snart vil alle ha råd til en splitter ny Lamborghini av en halv år. Så det du sier da, er at hvis jeg kjøper sånne Lambo coins, så vil andre kjøpe det, verdien går opp, og jeg blir rik. Akkurat så er det der. Ja, men da er jeg med. Hvor kjøper jeg? Bare kom her, så kan du kjøpe meg med en gang. Husk, jo mer du putter inn, jo mer tjener du. Ja, bare ta alt jeg har. Ja, så flott. Gratulerer. Du har nå stått eier av 0,00002 Lambo coin. Fy søren, det er så mye jeg skal kjøpe meg. Ny bil, ny telefon, nytt Bose headset. Men, nå har jo verdien sunket 30%. Ikke bekymre deg, skjermen. Litt svingninger må man regne med. Men nå har den jo sunket 50%. Nei, det her tør jeg ikke. Jeg må selge. Nei, hodet. Hodet? Nei, jeg mener ikke selv. Ikke tenk så kortsiktig. Noen få år kan beholdningen din være verdt millioner. Milliarder. Men jeg må jo betale husleie i morgen. Men snart kan du kjøpe hele blokkalgobri. Men, nå har den kollapsa helt! Men vi har tjent 5000 kroner! Og vi er krypto-guttene! Semesteravgiften skal gå opp med 50 kroner! Å, herregud, jeg kommer til å bli ruinert! Jeg kommer ikke klare alt til å leve! Det er så sykt dyrt å bo i Norge! Å, jeg vet ikke hva som gjør det, altså. Det kommer til å bli knekkebrød med skinkost hver dag, til alle måltid! Å, herregud! Jeg er så redd. Fattigdom. Det er så skummelt. Hjelp! Ring, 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 ring! Oi, får jeg en melding her? Yes, hello? Yes, okay, I will tell her that. Love you, bye bye. Hva er det? Det skal ikke gå opp allikevel! Å, herregud, jeg er rike! Hva skal du bruke alle pengene på? Da skal jeg kjøpe meg en ny Mac! Endelig blir det Jarlsberg! Og et nytt rakettjern! Kom, så går vi! Ja! Thank you.
frelslinje for en ekspress. Hvorfor surre mer her når jeg ikke er student? Jeg gidder ikke lenger ha et liv på vent. Nei, 5 år i bartebyen holder med brugging og lampesikk, og det protokoller. Jeg skal ut i arbeidslivet nå og skrive kode for et lite ingeniørbyrå. Spør meg hva jeg mekker, hardt design, sprekker, bruker, lekker, ekkel kode, dobbelt sjekker inn med noe konsulent. Skal endelig bli noe som flytter ned til hovedstaden, Norges største by, Oslo. Da glemmer jeg gøs, girer om til det voksne liv, til profit og motiv. Vi redda dem lett, det var ikke noe problem. Å tro at denne typen engasjement finnes noe annet sted, da er det faen ikke mer, ja. Tror vi en ganske liten by, å ja. Vi klarer jo å lage liv i den. Tror du hvor vi bryr seg om at borden ikke liker at du er på samt og suger øl opp som en skam og følger ampen er en tradisjon. Tror ikke at det kødda mindre våres posisjon. Tror ikke at det krev om det var å følge sende av tomrom inn i hjertet når man drar. Utfordret han til å kjøre ut på flystripen på Værnes bare for å sjekke om bilen kommer til å lette, så... Nei, du, det er null stress å kjøre på Værnes. For som dere alle vet, så er det jeg som kjørte helikopter. Som krasjet inn en bil til Gunnar den kvelden. Hvis ikke jeg hadde tatt med 10 pils før jeg bestemte meg for å ta meg litt av tur, så kanskje, men bare kanskje hadde Gunnar vært her med oss nå. Jo, takk for din ærlighet, mister helikoptermann. Men nei, dette er ikke din feil, for Gunnar døde ikke av krasjet. Men han satt fast i vraket, og jeg kunne ha kuttet setebeltet hans av med lommekniven min. Men i stedet for så bestemte jeg meg for å prøve å skyte det av med min uregistrerte revolver. Jeg bommet så klart, og traff han 15 ganger i brystet. Så jeg drepte min venn Gunnar. Nei, altså hadde vi bare kommet frem til sykehuset i tide, så kanskje han hadde vært her i dag.
men jeg skulle jo absolutt stoppe innom kitchen på Black Friday, så... Altså, jeg fikk i pepperkvern til halv pris, men var det virkelig verdt livet til sønnen min? Men han pustet jo fortsatt da vi kom til sykehuset. Hadde ikke vært for at mobilen min kunne hadde 50% strøm, og jeg så ikke annen mulighet enn å koble ut respiratoren hans for å få lagt mobilen min. Så kanskje Gunnar har vært med oss i dag. Han klarte seg egentlig helt fint uten respirator. Helt til jeg kom. Jeg så at han ikke pustet, så jeg tok godvilje av fatt, og så lente jeg meg over fordi han munn til munn. Men dessverre så hadde han godt brukt hevnsprøyt i brystlomma, så stakk han i halsen hver gang jeg lette meg over fordi han munn til munn. Det var sånn Gunnar fikk HIV-virus og AIDS, og det var derfor han døde. Altså, men en sånn sykdom har vi jo klart å hjelpe han gjennom. Hadde det ikke vært for at jeg, som hobbykirurg, insisterte på å gjennomføre operasjonen hans. Og jeg gjorde så klart en klassisk nybegynnerfeil som alle hobbykirurger gjør. Jeg glemte å sette organene på plass. Det er så fint at dere er så barmhjertige overfor hverandre. For dagen før Gunnar døde, så fucket jeg opp en 500 dager lang snapstreak. Og jeg har dårlig samvittighet siden. Jeg føler det er min skyld at han er død. Det er helt jævlig! Vi får et ferskt plett, og så legger vi oss ned på det, og så kommer det en fyr og forteller noen historier, og sier sånn Og så for å øke arbeidsmoralen, så bruker de å kjøre litt konkurranse, så i juni så var det vel konkurranse om hvem som kunne gå lengst uten å spise mat. Altså, det var jo ganske artig, men det var noe som tok det litt seriøst. Men ja, jeg vil anbefale dere chill, det var, når jeg søkte, det var chill. Tusen takk, Mohammed! Er det noen spørsmål, så vi går og spiser litt halv? Ta det nå om hvor mange bonger vi får. En bombe per pass. Thank you.
Hannafust. Hannafust. Har du tatt med Sofie? Tror du skal ha gutta kveld? Ja, hun var keen på å være med, så tenkte jeg... Altså, dere kommer ikke merke at jeg er her. Vi skal ha det så koselig kveld! Eller, mener... Skal det være sykt kjell. Så er det dere guttedriverne dere er sammen med. Så er det fotball, spennende ben på gamle damer, organisert vinningsfinalitet. Nei, skal ikke bare ta det her en annen kveld, da? Jo, jeg er gent av det, altså. Det... Nei, nei, hallo! Altså, jeg kan også lage guttastemning. Jeg bare digger og puler over i fitta og sånt. Er vi klare egentlig på å chille, ass? Ja, jeg kan chille. Jeg chiller hele tiden, liksom. Uansett, hvordan gikk det med hun Ulrikke i går, da? Det gikk bra. Ja. Det gikk bra dame. Men Ulrikke... Er det mora di, eller? Fy faen, jeg tipper han plæste henne så jævlig! Nei, det der er ikke greit, ass. Mora tenker sånn dabba faktisk ikke så lenge siden. Ja. Hørte hun? Han blir sånn pudelgjel, da. Det er så classic deg, high five. Nei. Ja, vi var nødt til å følge med å spille en runde. Joiner den til, eller? Ja. Vi kjører oss noen del 2. Men jeg skal bli knut. Han suger. Hallo? Vi vinner lett. Har du hørt om det? Det er ikke rart å aldri få det med meg. Nei. Det var mora som kjøpte det til, ikke sant? Og nå er hun dead. Skal vi bare sitte her og sitte, eller skal vi spille? Ja, jeg er med på Genas. Jeg kommer til å knuse dere så jævlig lett. Efter 360 headshots, no-scope, litt teabag når jeg er ferdig. Sofie, ta deg sammen da, sær. Ta hele morra di. Skal ikke bare se på TV da, det går noen Top Gear nå. Ja. Nei, men for den, ass. Var det mensen, eller? Det er jeg som er mensen. Det blir brannbil i kvelden ut. Asj, nei, hva faen? Nei, du, hva faen, det der er så jævlig næst i helvete. Hva faen, gutta? Shit, det er ikke dritbra. Ja, til og med Noah har klart å si pure damer titta gikk denne gulig. Ja, men du, så han blir på første rad, eller? Du, for faen, han har jo kjellet sin, jeg kan love deg. Men du, hvor faen blir han nå? Hun skal på nå, det er kjærestegrantingssangen. Du, det er så jævlig typisk, hun klarer aldri å være oppe tida. Men kan ikke du bare ta tur? Du kan jo ha teksten. Ja, altså, det kan jo ikke bli noe dårligere enn det hun gjorde på premieren i går, uansett. Jeg lever i en drøm. Kjærestegarantien. Trodde aldri jeg skulle finne noen som var rett for meg. Men så møtte jeg deg. Etter verden en annen. Blond og søt og fantastisk vakker. Tror jeg elsker deg. Det er du og meg. En kjærlighet som blomstrer frem. Ingen kan splitte oss, og vi skal slåss for denne varme drømmen. Er du og meg? Sammen kan vi klare alt. Du er min beste venn. Hold meg igjen. Si at drømmen aldri vil ta slutt. Hei, jeg heter Lise. Foreldrene
men det er ikke akkurat det vi kan kalle etter boka. Enten fordi det var i fengsel, eller fordi det drev med bok, dop. Vi var i hvert fall aldri der. Det var så ille at jeg var fem, så kom politiet og plukket meg og puttet meg i et fosterhjem. De kom aldri og besøkte meg, og alt jeg ville ha var bare 10 minutter. Vær så snill! Bare 10 minutter! Vær så snill! Men plutselig en dag, ut av det blå, så kom et fantastisk par. Det viser seg at de er foreldrene mine nå. Men de var mye, mye verre. Fosterpappa. Og fysisk voldelig. Det er så jævlig klisjé, ass. Men det var ingenting sammen med det psykiske misbruket. Han sa at de var dum, ekkel, og det ikke var datteren deres. Jeg fikk panikkangst! Åh, det er så jævlig. Jeg er så sikker jeg ikke er der. Har du noen talenter? Nei! Ja, det er videre! Yeah.
Ah, det er så deilig å være tilbake på Apekonskontoret. Hvordan har du hatt det på utveksling? Altså, jeg vet ikke hvordan jeg starter engang. Jeg tror jeg var helt fantastisk. Ja, jeg synes det er sykt synd i de som setter her i Trondheim med denne bobla si. Jeg kunne ikke vært mer enig. Vi var jo tidlig i Nordkorea da vi vant fotball-VM. Det var sykt kult! Jeg synes det er så imponerende at Kim Jong-un i tillegg til å styre landet, er toppskårer på landslaget. Og visste du at de siste 14 årene på rad har blitt kåret til Sexiest Man Alive? Ja, sant, husker jeg. Men altså, ja, for min del, noe av det beste er jo bare å komme sørover. Altså, alt blir jo nytt, dyrlivet, maten og damene. Det blir jo fort et ekstra semester her i Norge, da. Men, ikke du Gjøvik? Jo. Ja, Gjøvik. Hola! Hei, hvordan har du hatt i Mexico? Åh, Mexico var utrolig. Skikk varme og gjestfrihet i de folka. Vi er litt deprimert å se på bussen i Norge. Er det ingen som snakker der? Åh, og maten var fantastisk. Ja, tortillas er jo sykt godt. Det uttales faktisk tortillas. Åh, jeg spiste deg litt tortillas med quesadillas, salsa verde, sosos. Åh, skikk så med å snakke norsk. Slik på å snakke norsk, altså, tell me about it. Santa Barbara var bare so amazing. De tre måneder bare fløy forbi. Nei, det jogger ikke lett å vende til seg, men hva gjorde du det i Amerika? Hæ? Hva du gjorde i Amerika? Nei, altså, jeg gjorde jo så mangt, men det viktigste med å være med i Amerika er ikke for det er så trygg. Alle har jo våpen. Om vi må ikke stoppe bad guy with a gun, det er så good guy with a gun, som jeg liker å si. Prøvde å gjøre det i skolen, men ble ganske mye born in the USA! Ikke sant? Spesielt med billige ølprisene. Ja, altså, jeg sa til alle jeg møtte, jeg bare, do you even know what beer costs in Norway? Åh, da blir jeg aldri lei å høre om det. Men hva koster ikke ølen der, Eva? Altså, i Gjøvik så var det jo ganske dyrt, men hver helg så tok de bil, og så kjørte de over til nabolandet, for der var det drittbillig møll, det var sånn 60 svenske kroner for en sixpack. Altså, det er jo ikke så ille, men i staten kan du bare dra rett til nærmeste Walmart, så får du to ounces med Bud Light for bare $3. $3? Dios mio! Koster aldri mer enn 35 pesos i Mexico. Men ølprisen er bare en time man venter til når man kommer hjem på utveksling. For meg ser jo nå alle hvite mennesker helt like ut. Altså, jeg så ikke forskjell på familien min og de andre folk på Gardermoen. Jeg gikk rett forbi det. Excuse me, guys, but I'm new here in Trondheim and everything is so confusing for me. I don't know exactly where I am. Could you please help me? Actually, we just finished eating our matpakke, so yeah. I think we're gonna go, but there's probably some international student somewhere. Okay, bye. Try more. Sorry. Which is totally